Hei, jeg tenkte jeg skulle vise det jeg kjøpte i London. Dette er kanskje forsøk nummer 40 på å gjøre dette, og det er litt kaos her nå, for vi har drivet og flyttet litt på ting og ordnet litt. Og jeg bare begynner. Jeg begynner med klærne. Jeg kjøpte meg en kjolegenser på Primark. En grønn med litt sånn krage, ganske lang genser, men jeg likte fargen til øyeballene mine. Så kjøpte jeg meg en singlet på New Look med en sånn svart liten krage. Den er en gammel rosa. Og så kjøpte jeg meg enda en topp på New Look. Det er en slags t-skjorte. Åh, curtains. Ignore that. T-skjorte med litt lange armer. I grått og rosa. Og så kjøpte jeg meg en skjorte. På New Look. Med et veldig fint blomstrete mønster med gammel rosa og grønt. Den synes jeg var veldig søt. Og så kjøpte jeg to bukser på Gap. De er egentlig veldig like. Bare blå olabukser. Men de er veldig gode å gå med. Det er legging jeans. Så de er litt myke og stretchy. Den kjøpte jeg to av. En er litt kortere i beina, en er litt lengre. Og så kjøpte jeg to par sko, også på New Look. Og da kjøpte jeg disse. Gammel rosa. Ballerinasko. Real leather. Så kjøpte jeg meg et par høyhæla sko. Også gammel rosa. Noen har skjønt, så liker jeg tydeligvis den fargen. Og det er litt sånn slangeskinn-aktig mønster bak. Jeg vet hva det heter, alligator. Og så over til sminken. Jeg kjøpte bare to neglelakker. Begge to fra Barry M. En hvit en. Helt hvit. Og en som heter Karamell, er en litt sånn mørkere nude. Nesten litt sånn lysbrun nude. Den er matt, og det er den jeg har på neglene mine nå. Her trengs det en ny runde med neglelakk, ser jeg. Så kjøpte jeg på Boots en del ting. Blant annet den øynskyggen her. Som vi ikke ser. Og det er fra merket Bourjois. Veldig fine høstlige, litt mørkere farger. Så kjøpte jeg den kosten her fra Bourjois. Med litt stivere, men fortsatt myke kosthår. Jeg føler liksom den gjør litt mer enn bare en sånn myk børste. Så kjøpte jeg fra Sleek en brow kit. Jeg kjøpte i fargen Dark, siden jeg liker å kunne ha litt mørkebryn. Her ser du kamera og det skittende speilet. Veldig naturlig brunfarge. Veldig nøytral brunfarge, ikke for varm eller for kald. Og så kjøpte jeg også en blush fra Sleek. Det er vel tre blusher da. I litt sånn rosa farger, så er det en som er litt mer rødlig. Her er det også en kremblush. Det har jeg ikke prøvd før, men da skal jeg prøve det en gang. Fokusere nå. Fokusere der. Sånn er de veldig fine. Siste fra Boots. Nesten siste fra Boots. Denne øynskyggen. Det er en med tre farger i og en concealer. Skal
baka ut alt fra før. Farger. Og jeg synes fargene er veldig fine og litt nøytrale. Og jeg er jo hekta på den rosa fargen. Og de ser sånn ut. Jeg håper det kommer opp på kamera, men den rosa fargen er utrolig fin. Så kjøpte jeg meg en bronzer fra Benefit. Og det er Hoola bronzeren. Den har jeg hørt mye bra om. Og jeg har prøvd den litt, og jeg synes fargen er veldig fin. Og den er helt matt. Så du får ikke noe sånn der shiny... Ja. Hvis du skal contoure litt, så vil du kanskje ikke ha shininess der du vil ha skygger. Og det var det jeg kjøpte fra Boots. Og så gikk jeg forbi en butikk som heter Kiko. Og jeg har aldri vært innom Kiko før, men jeg synes det så kult ut, og den hadde mye stil i. Og jeg kjøpte blant annet en ansikts... Hva blir det da? Exfoliating scrub. Jeg kjøpte denne lilla, som heter 3D Lifting. Og jeg kjente litt på den, og synes den var veldig muddy, og jeg tror den kommer til å skrubbe veldig bra. Og så kjøpte jeg bare en brush cleaner. Som du sprayer. Så den er veldig fin å bare spraye på kosten, tørke av, så kan du bruke den. I stedet for en sånn deep clean, skikkelig vask. Så kjøpte jeg en Perfect Base Corrector Primer. Og den er helt gjennomsiktig bare. Men når jeg prøvde den på hånda, så følte jeg at det bare smootha ut, og du får en litt smoothere... Du får et smoothere ansikt å jobbe med når du skal ta på din make-up. Til slutt så kjøpte jeg en highlighter. Noe jeg leita etter egentlig mens jeg var der. Fuckies, ja. En highlighter. Creamy stick highlighter. Og det har jeg ikke prøvd før. Men jeg synes fargen var skikkelig fin. Og veldig... Ikke sånn crazy skimrette. Bare helt sinnssykt fin. Så den kjøpte jeg meg. Ja, så det var det jeg kjøpte i London. Jeg tenkte jeg skulle prøve å lage litt mer videoer, nå som jeg har det nye kamera. Og ja, jeg vet ikke hva slags videoer det blir enda, men det blir vel litt av det som jeg føler for å dokumentere. Så ja. Jeg også driver og flytter litt på ting her, og vi har nå hver vår skrivepult. Så jeg har et lite make-up-arbeidsbord her, som jeg gleder meg til å bli ferdig med. Så kan jeg vise det. Men ja, det var det jeg hadde nå. Ha det! De ser slik ut. Så det var det jeg... Og jeg... Mamma trivdes i London nå. Ja, så... Veldig myk. Jeg liker den. Jeg vil bare kose med den.